Eine Party war eine Einer. Vi arbeider etter mottoet for mer kunder. Har du det? Ja. Skal vi se, skal jeg ta og sette den i hullet? Det var 145 4. Ja. Så vi begynner på 1 til 1,5. Vi skal bare gjøre oss klare. Kommer. Ja, det er mottatt. Bare tenk på at det skal nå skoleoppleiere også, med det samme, sånn at det ikke kommer ut av den skal være med, ja. Skulle vi bare ta dem med farge på sånn, du sier, da? Ja, ikke dem? Ja, jeg tror det. Og så lagt om veien nå, eller går veien som han pleier? Det går som han pleier. Da er det ikke noe problem. For dere er rundt her nå, for da henter jeg de danskene. Jeg vet ikke om dere må vente litt grann og se om Gunnar kommer, eller om han kommer med oss. Da tar dere mannene der, og dere finner forklaringen av hvor dere er her på benken. Ser dere hvor påstanden dere skal ligge her. Og så tar dere mappa som hører. Jeg har GPS i bilen, så hvis det er problem å finne fram. Åja, det var det, ja. Jeg tror ikke med den. Dette er Lima Echo 2 Zulu Alpha. Vi har nå sambandsoppdrag på 145 475, og vi fortsetter her fram til klokken 16.30 i dag. Og vi vil gjerne ha en klar frekvens. Slutt fra Zulu Alpha. Ja, rapporter. Det er mottatt. Delta. 2 Zulu Delta. Zulu Alpha, rapporter. Her sitter sporingstjenesten og kjører sporing på Norsk Folkehjelp sine ambulanser. Kan vi da, han med i den operative delen i SVG. Vi er også med i den operative delen i SVG. Vi driver med sporingstjeneste av redningspersonell og litt forskjellig.
og det gjør vi med Polaric server og Polaric tracker. Da kjører vi en RF-basert PC som kjører via radio, og så kjører vi en internettbasert PC som kjører via internett. For det, dette jo det verktøyet som vi kommer til å komme i situasjoner på at vi på søk i Indre Vestfold eller i Telemark et eller annet sted og leter etter noen, og vi ikke har internettilgang, og da vi avhengig av å ha en PC som fôrer kartet via radiosignaler. Så det det vi driver med. Ja, jeg tror vi skal ta en så her på det der, og så print screen. Så tar vi skjerm. Det skoleapper også nå. Men det finner vi her også. Nej, pressa trekker för att leverera uttrycket till sökmaskinen. Portabel ligger pite. Som vi kan sätta upp ute och på batteri. Och ligger det alltid 5 meter koax. Och ligger en lader uppe, så ligger det deler. Så har du ladekabel for vedlikeholdsladningene på mobilager, sikring, test, batteritester. Da står det på instruksene hva slags nivå batteriene skal ha. Er det rødt så er det tomt, da kan du ikke bruke batteridrift. Og så er det powerpole for å starte opp systemet. Så har du overganger til forskjellige konnektorer, så du har det du trenger. Tilgang til ekstra. Jeg har sittet hjemme og bygd. Det är ett effektivt system för varsling av fynd. Passerat Naphaug. På vei mot Svarteberget. Så skal vi jo zoome oss inn og ut i kartene til... Nå stjerner vi kartene fra startkartet. Rudolf! Vi teiper han til lampa. Panseret står antenna. Så boksen inne på A-stoffen. Nummer 1 og vinner av Farris runde 2011 fra Lillehammer CK, Lars Ragnar Manninger. Seiersrunde den 16. utgaven, og da får de bare ta bilder.